kjører opp 8243 km i timen. Det tyder på at Stian Mari har fått fart på den her 206-systemen, og nå når det er 260. Så har vi da Thomas Svensson i venstre bane i en Pontiac Trenza. Han har skiftet girkasse nå i år, kjører med manuelt i stedet for den 480-klassen som han hadde tidligere. Han skal ut mot Thomas Jamme i en Tesla P580D211. Det er vel da P85D, det betyr vel at det er en 4-strever. Men dette er utgavet med 497 hester. Så må vi sitte her nå. Han er først og fremmer på 7.74, for gasseproblemer, så er det sånn stupte litt med det samme han går på her. Da skal vi over i et rent testløpet, så er han Thomas Rødvik i venstrebane, en Tesla S580D ut mot Karianne Hansen, i en Tesla 84. En, ja, det skal se hva type hun har. Hun har kjørt her mye før Karianne tidligere. Stefan Bjørn har vittnet at jeg fikk det med meg, og det var Karin Vegard, og hun er en sånn sånn. Ja, da skal vi ha en Thomas Svensson i sin Trenzaen, som sagt han har byttet til fra manuelt, det er noen følelse fra automat til manuelt i år. Bilen er bytt med kommentarboksen er grei, sant? Ja. Dette blir spennende. Det blir det. Ja, skal vi prøve å få den mikrofonen som virker her? Nei, se. Nei. Tenker den her. Den har stengt 9-10 eller noe. Jeg vet ikke. Jeg tror ikke det er en kasse. Det er en sjans mot denne bilen. Vi får se nå da, hva som skjer. Ja, da fikk vi se Sven-Olof Nymark og gjøre en ordentlig backwarmer her. Han skal da ut mot Thomas Brudvik i en Tesla S580D. Kjører bedre nå da, han i sted. Fordi han kjørte jo sakta denne Teslaen der i sted under himmelen. Ja, mot da. Du hører ikke den. Thank you.
sikkerhet. Jeg tenker han. I alle fall så har vi nå Stian Håklag og Thomas Brødvik. Vi skal lage det her. Nei, jeg litt usikker på hvor han ligger i landet. Han har innen seg for opp 170, sånn at litt unnvant. Ja, det var jo den kjempe som var først da, det Karianne Hansen i sin B585. Så hun har vel bare... Ja, ikke godt å si hva hun har, men i alle fall er det første gårde her i dag. Ja, det ser ut som at Roger klarer å kreke seg mer eller to. Vi kommer bort på hvert fall. Man! Ja, det er det. Det vi da gjør klar for Helge Hole i Camaro mot Thomas Janne i Tesla.